Vi satt for stengte dører, 11 mann i lag, og vi følte oss så innmari alene. Jesus, han var død nå, gav seg ut en slag. Ingen sa et ord, vi satt der som forsteinet. Men da hørtes raske fottrinn og banking på våre dør. Vi åpna, og Maria storma inn og ropte: greit nok det, men oppstått, nei, det var helt umulig. Jeg hadde lyst å tro det, men jeg syns jeg måtte se, for det hele virka for utrolig. Men plutselig så sto han der. Så Thomas, det er meg. Kom, kjenn på sår og mine, hvis det kan hjelpe deg.